En statsråd og partileder på vei til pressekonferanse i formiddag. Media er kallet inn på kort varsel. Hei alle sammen. Jeg har kalt inn til dette møtet for å komme med en beklagelse. Hadde han utgifter her i barndomsheimen på Sørlandet, eller hadde han ikke? Det er spørsmålet. I 2019 ble Ropstad statsråd og fikk tildelt en pendlerbostad her i Gimle terrasse på vestkanten i Oslo. Til statsministerens kontor opplyste han da at han ikke hadde utgifter til foreldra sitt hus. Men året etter krysset han av på at han hadde det. Han hadde nemlig inngått en avtale med foreldra om at han skulle være med på å dekke faste utgifter der. Men det ble det ingenting av. Konsekvensen var likevel at han slapp å betale skatt av pendlerbostaden i Oslo. Jeg opplevde, eller SMK sin tolkning av regelverket, det var at utgiftene ikke spilte inn. Men jeg burde absolutt, jeg skulle ha korrigert den biten der. Og det har jeg jo gjort. Har du ikke litt dårlig dømmekraft når du nå har rotet det til på denne måten? Det var en dårlig vurdering, og det er derfor jeg ønsker å tydelig beklage det som jeg har gjort, som har feilet meg, og som jeg ikke skulle ha gjort. Hva vil du kalle det som har skjedd? Er det svindel? Det var en veldig dårlig vurdering, og det beklager jeg. Er du nå svekket som partileder? Jeg skjønner at det er mange som er skuffet over meg. Jeg er veldig motivert for å gjøre jobben og har stor tro på partiet. Og jeg er opptatt av å gjøre opp for meg, og derfor er jeg i dialog med skatteetaten for å kunne betale den skatten som jeg skulle ha betalt. Ifølge Aftenposten, som avslørte saken, skulle Ropstad ha betalt 175 000 kroner i skatt. Hun er leder i Advokatforeningen sitt lovutvalg for skatterett. Jeg håper det ikke gjelder andre regler for statsråder enn for vanlige folk. Hadde dette vært en vanlig borger som hadde gitt så feilaktige opplysninger om skattefordeler fra arbeidsgiver, så tror jeg nok at vi hadde sett ikke bare en korrigering av skatten, men også en ganske kraftig tilleggsskatt. Men den kan jo komme helt opp i 60%. Har han drevet aktiv skatteplanlegging? Jeg vet ikke om jeg skal våge å konkludere så hardt på det, men det han selv sier er jo at han har gjort en vurdering først, og så har han ombestemt seg, og at det var for å optimalisere skattemessig. Og har du gitt feilaktige opplysninger, så er jo det aktiv skatteplanlegging. Mener du dette til skade for partiet? Det er en dårlig vurdering som jeg har gjort, og jeg er veldig lei meg for det, og jeg skjønner at det er mange som er skuffet i dag. I går leverte Ropstad inn et nytt skjema der han korrigerer opplysningene han ga i fjor.